Vi skal til sang nummer 9. Kveldens konkurrent er ugift, single, og er en av sitt fedrelands mest populære sangerinner. Hun henger ute på klubber som heter Garage, og hun henger også sammen med en gruppe som kaller seg for, hva var det han heter? Jeg bare husker damenavnet i kveld, jeg vet du. Removing Frank. Yeah, that's a naughty name. Men det viktigste, mine herrer, det er jo ikke at hun er single og at hun er gifteklar. Men hun trives best i bevernylon. Døgnet rundt. Mine damer og herrer, vi skal høre Duffy's Mercy, sunget av Lene Louise Hansen for land og sang nummer 9, Latvia! Latvia!